Velkommen, Nils Ole Oftebro. Takk skal du ha. Om ikke lang tid har du premiere på et stykke som jeg nesten ikke tør seg navnet på. Barna har gått og lagt seg nå, det derfor jeg kom til sist, ikke det? Du advarer deg. Ja. Pikkpreik. Ja. Det må bli ganske griset affære, det altså. Det må jo ikke nødvendigvis bli det. Altså, det ikke noe buktalershow. Nei. Altså, pikken din kan mye rart, men kan ikke preike, så jeg har ikke tenkt å ta frem den i løpet av showet. Nei, vil jeg inndelig håpe at du skal gjøre det. Nei, nei, jeg skal bare snakke om den. Det en mannlig utgave av Vagina-monologen. Ja, akkurat. Og da skal vi se på et lite utdrag fra Vagina-monologen her. Vagina. Vagina. Uansett hvor mange ganger du sier det, høres det aldri ut som et ord du har lyst til å si. Det et fullstendig idiotisk, helt usexy ord, hvis du tar det i bruk når du har sex. Og prøver å være litt politisk korrekt. Elskede, kan du klø litt på vaginaen min? Det slutt på den moroen? Er det sånn også? Hvis noen sier noe tilsvarende til oss, det slutt på moroen? Jeg synes alltid det morsomt at når folk skal gå offentlig ut og snakke om underlivet sitt, så blir de alltid veldig dyktige i latin, har du merket det? Ja, ja, det var vagina. Ja, jeg ikke så dyktig. Jeg bruker mer de norske ordene, de vanlige ordene. Men egentlig så kom jeg over dette i London, og så fant en tekst som en engelskmann som heter... Ja, de som startet nå bør kanskje ta et lite tak i bordkanten. Han heter da faktisk Dick Herring. Og Herring jo det betyr sill, men fornavnet betyr... Ja, det betyr. Altså, han heter altså Pick. Han heter faktisk Sillepick på norsk, og det blir jo på en måte... mer som en vestledning enn en datafrik fra England, men han hadde sett en åpning i markedet, så sin mannlige trang til å fylle det, så han skrev altså et stykke da om... Har du et eksempel på det du skal framføre? En veldig kort utdrag? Om jeg skal gi et litt kort utdrag av det? Ja, da får jeg gå rett på sak da. Hva det med den lille skrukkefilla som vi menn har mellom bena som gjør moderne mennesker så forferdelig engstelige? Du vet, i gamle dager så bygger man statuer av den, altså man ba til den om grøde, om hell og kraft. Og i dag så sladdes den vekk. I nærbilder av den, altså såkalte glansbilder, de pakkes vekk i kasser og bæres vekk av politi. Mens kvinner, de får lov til å spre selvsikkerheten som de kaller i dag mellom bratwurst og rosinboller, 7-Eleven og bensinstasjoner. En hel nasjon går av konseptene når Odd Nærdrum forsøker å vise frem kitsch-versjonen sin, enda jeg synes det var ganske pen. Det var en blanding av et fiskeredskap og forplantningsorgan. Det kan være godt å ha med seg når man skal emigrere til Island. Men hvorfor dette så farlig? Altså, det virker som om nordmenn ble redde fordi han i det hele tatt hadde en pikk. Men egentlig så dras det jo lokale utgaver ut av boksershortsen sånn ganske ofte, så... Det dette vi skal snakke om da på smuget fra 7. september. Okay. Det fra 9. september. Greit. Finns det en budskap i dette? En underliggende jeg hørte du ikke budskap? Det? Jo, men altså likevel... Jeg må se utenfor deg. Utenfor deg her på torvet her så står det bildet av... Så har du to fallåser, ikke sant? Ja. Midt i springvannet her. Ja. Har du lagt merke til at all væsken tyter ut i sprekkene mellom? Det kommer ingenting opp av tuppen på det? Nei. Det kan komme kanskje at den moderne penisen er litt skadet. At den faktisk trenger litt omtanke, litt støtte og litt hjelp. Du synes ikke at det, du nå bidrar til at vi blir enda mer sånn sex- og kroppsfiksert i samfunnet? Ja, det mulig jeg gjør, men jeg jo ikke alene om det i media i sommer, men jeg vil si at hadde det ikke vært for sexlivet, så hadde jo i hvert fall Oslos dagspresse vært død for lenge siden av gurknytt. Det har fått en helt annen betydning etter det jeg har lest i sommer. Hvordan skal du unngå at det blir plumpt og pinlig? Det tror jeg ikke jeg klarer her om å gjøre. Være plump, og så flytter man grensen så ikke det blir pinlig. Ok, greit. Tusen takk for at du kom i studio. Jo, takk. Bare hyggelig.